2-0 seier over Nyværsund og scoring Nikolai Hagen. Hvordan skal vi oppsummere det her? Nei, det var deilig. Planen var litt det siste jeg ikke skåret, så det var deilig å få satt. Det var som sagt, litt dritt. Jeg har hatt 4 matcher på scoring, så det var ekstremt deilig å få satt. Deilig seier også? Ja, fantastisk seier. Jeg synes vi gjør det nesten en prikkfri match. Fantastisk, så bra. Alle resultatene går her, så det var jo strålende. Gledens dag, vil jeg si. Så har du en kjempemulighet innledningsvis også. Hvordan ser du på den nå? Ja, jeg fikk vel en til 5 minutter, så jeg tenkte igjen, mister igjen, og så reiste jeg, og så skåret jeg, så veldig bra. Men skåringen, hvordan husker du den selv nå? Ja, det var jo litt sånn, hva skal jeg si, jeg fikk den på venstre kanten, så trakk jeg inn, og så ble det litt sånn klabbet på, så fikk jeg nesten helt alene keeper, så da brukte jeg venstre bein og skåret, så det var jo uvanlig, men deilig å se en gang. Da blir det moro i siste runden mot Løvan. Ja, det ble køpt, ja, så nei, det ble kjempe moro. Og tatt med femteplassen, det har vært helt utrolig, så bare gønner på å bruke siste kreften og køpfinalen.